Klynga er jo en sammenstilling av aktører som alle jobber med laks i en eller annen form. Og det er kunnskapen om det som vi jobber med. Både eksisterende kunnskap, hvordan kan den utnyttes, men også finne fram til kunnskap som vi mangler. Så det er på en måte kjernevirksomheten til Klynga. Det at vi har samlet såpass mange aktører nå i den strategiprosessen her, bidrar til at vi får en veldig bred forankring av tanker om hvordan fremtiden kan skapes. Og det er også svært viktig for Klynga sin del.